i en uke her, og hva koster det å kjøpe dette stedet? Ja, så det å kjøpe det, det 21 millioner euro. 21 millioner euro, ja. 240, ja. 50 millioner kroner. Og for det så får du 800 kvadratmeter cirka, på en tomt som 5 mål. Så får du utsikt og adresse. Og så har du utleiepotensial som ganske sterkt. Da. I Kant så det 26 uker av året fullpris utleie. Så det en av de... Jeg påstår fortsatt at det en av de beste stedene i verden når det kommer til belegg for høysesongbelegg. Da, altså at 26 uker av 52 høysesong. Fordi vi har jo alle disse... messene, eller på norsk da, expoen og festivalen og sånn som går på vinterhalvåret, og så har du hele sommeren. Mm. Så her må du nok betale, jeg må sjekke med utleie hva de siste prisene men jeg regner med at du må betale ca. 500 000 kroner i uka. Uka, ja. Ja. Det doable. Det doable. Ja. 500, kanskje 600, 700, det 50 000 euro, så det kanskje 600 000 norske da. En norsk årslønn for å leie en uke? Ja, ikke sant? Ja, det doable. Spleiselag, litt svigers, litt arv, litt BSU-penger for din, så er det mål. Ja, det mulig. Ja. Kan du spleise? Folk gjør det. Her det jo mange soverom, og har vi sett 8, så ikke sant? Ja, ja, ja. De alle ganske dugelige, så man 4 familier, så kan man jo bare 150 000 kroner. Det doable. Det, altså, det da begynner det å nærme seg. Ja. Og hvis man har lyst på det, så må man ta kontakt med deg. Da må man kontakte meg, ja. Kjøp og leie. Og. Men sånn får man det finnes ikke noen god pris i dette marken, altså sånn i denne verden her. Jo, det nok litt, det endrer seg litt nå da, som jeg sa innledningsvis. Ja, så det litt sånn, jeg føler vel litt at det liksom god pris kan komme da, ja. Den opplevelsen. Så altså 21 millioner, nå skal ikke jeg bli arrestert av eierne, og alle skal liksom si at Fredrik sa det var, du kan få den for, det veldig farlig å snakke pris. Ja. Jeg regner med at mellom 5-10% av utropsprisen hva man kan få i avslag. Mm. Fordi markedet strukturert opp ned av Norge. I Norge så det takstmann, og så det megler og eier, og så det all dataen, ikke sant? Så den leiligheten i dette bygget på denne etasjen skal koste 10 millioner kroner. Ja. Det pluss minus noen hundre tusen, tenker jeg at den selger for kanskje litt overpris da, ikke sant? Ja. Og her så det selvfølgelig data, men det mye som fingeren i været, og hva eieren vil. Vi prøver å lede folk til å utdanne eierne da, til å skjønne hva markedet fordi de glemmer jo at en kjøper som kommer til et marked, de går og ser på kanskje 20 boliger på en uke, og skjønner jo, for det totalbildet ganske, det blir ganske skarpt for dem, men du som eier gidder jo ikke å gå rundt og bruke tid på å se andre hus, du vil bare ha så mye for ditt hus, så du skjønner ikke det samme som dem, så de ser jo hva du burde ha sett. Så det min jobb da, å fortelle det. Ja. Så hvis du slår av 10%, så kan det nok være 5-10, hva man får i avslag. Prisene her er satt høyt for å komme så nærme som mulig, i stedet for å bli satt sånn, taksert, og så selges det over. Da. Mm. Og så det jo ikke noe legge ut på torsdag og sol på søndag. Nei. Det kan jo skje. Altså, vi selger jo hvert år 2-3 eiendommer, store eiendommer, som blir solgt på første visning. Ja. Mm. Og da det jo, men det jo ikke åpen visning, det jo privatvisninger, ikke sant? Så. Ja. Så du må kontakte meg, og så må jeg sjekke deg, og så må jeg finne ut at du har penger, og så skal jeg be om passet ditt, og så skal jeg gjøre et søk på deg, hvis jeg synes at du litt sånn halvveis, kanskje, ikke sant? Med deg så hadde jeg jo kanskje sagt nei med en gang, men altså, tenker vi... Hva i helvete skal det bety? Men nordmenn og skandinavere og engelskmenn og europæere ganske grei skuring når det kommer fra å folk kjøpe fra utlandet, altså utenfor Europa, da. Ja, ja. Så må vi være litt forsiktig. Men hvordan gjør du, har du en sånn ABC-bakgrunnssjekka? Sånn typ, hva det første du sjekker? Ja, det er, de har, altså, det er jo enkelt. En Google-søk, og så med passkopi, før visning. Ja. Og så litt sånn... noen bank statements, for å si at de er likvide og sånt, eller? Noen ganger så sender folk det. De som sender bankeskrifter som regel kjeltringer. Åja? Ja, så da ser jeg med en gang. Kommer det sånn en Deutsche Bank på 300 millioner euro, da vet jeg at den går i søpla. Yes. Og han blokkeres, og så ferdig med det. Hvorfor det? Ja, det 100% av gangene, så har det vært. De som beviser noe, som har de penger, så trenger du ikke bevise at de har penger. Altså, det finner jeg ut ved å søke, og så ser jeg på LinkedIn, eller så er det en firmaprofil, ikke sant? Ja.
Så ser jeg at okay, du bor i Vienna. Ja, da ringer jeg kontoret i Vienna. Kjenner du denne personen? Ja, han har vi gjort en transaksjon med familien for 3 år siden. Mm. Og så, så gjør vi sånn sjekk. Det derfor det bra å være et nettverk sånn som vi nå. Så det jo ansvaret vårt å sjekke at pengene Så hvor mye svindler og sånt det liksom som prøver seg da? Det ikke så mange. Altså, svindlere, det semi-svindler, altså på at de kanskje ikke har råd. Det litt for sånn flott ord for de folka her. Ja. Det faktisk en nordmann som driver og løper rundt. En nordmann, kaller seg Andersen eller noe sånt. Ja vel. Ja. Ja, han løper rundt, har gjort det i flere år, og legger bud og signerer altså kjøpskontrakt da. Ja, ja, ja. Så bare forsvinner han. Yes. Disse stakkars eierne som får full pris, og en kjekk nordmann, og nordmenn jo liksom i... Vi har jo besett som fantastiske assets i Frankrike. Ja, alt jo norsk flagg, liksom hudkremer, pizza med laks og alt. Altså, alt som norsk jo rent, ordentlig og bra. Så det er en kjøpstroller løs i Frankrike? Ja, ja, ja. Han har gjort 2-3. Som heter Andersen og bare flyr rundt og bare lager falskap, lager kvalm. Ja, ja, lager kvalm. En ekling. Jeg har aldri møtt den, men... Litt morsomt også, ikke sant? Sånn, ja, litt morsomt. Det er jævlig kjedelig for de som selger for jo, de sitter jo der og håper på pengene som kommer inn og tenker at... Ikke sant? Ja. Det, men folk, mennesker generelt, de bruker pengene før de har fått dem. Ja, ikke sant? Så han tenker jo allerede på den bilen, og hun tenker allerede på at hun skal dra fra han og kjøpe, gå med bassenggutten, og så flytte til et annet sted, ikke sant? Med de pengene. Så det litt kjedelig. Ja. Han sikkert rundt her fortsatt. Så det liksom noen catch me if you can-typer der ute som... Ja. Ja, de ikke så veldig... Det blir ikke noe film laget av dem, tror jeg. De ganske dårlige på hva de driver med. Ja. De får ikke en gratis lunsj engang. Men de... Men de blir fortere tatt over, jeg tror. Det mye vanskeligere å drive. Det ikke noe å ta dem for, da. Så de har ikke gjort noe gærent. De har signert en kontrakt som de ikke har puttet ned depositum på. Og da er den bare nullet ut bare av systemet, da. Ok. Hm. Så... det er ikke noe straffbart. Men vi kommer over noen forskjellige folk hvert år. Beste kjøperne da? Hvilket land har de kommet fra? Vi pleide å være fra Irland. Åh? Vi sto i kø og kjøpte flere leiligheter om gangen. Og så hvis jeg sa til han, John, her kan du leie ut med avkastning på 7%. Ah, ok, da tar jeg 3 til. Irland kollapset jo selvfølgelig ettertid. Så hvorfor? Men så de var veldig bra. 30%, altså en tredjedel av markedet er engelsktalende da, eller engelsk folk. Folk fra England eller Irland, Skottland. Men den beste, altså nordmenn er når de først kommer ned av gjæret og setter i gang, altså når de kjøper noe, så er de ganske bra å drive med, fordi de har en kjøpskultur som at det må, bortsett fra Andersen, så skal de jo ha... Vi må finne Andersen. Det din jobb nå, den resten av uka. Ja, det faktisk en bra task. Du må legge ut litt sånn her agn. Ja. Flott bolig. Ja. Vi skal avsløre Andersen. Da kan vi endelig få en sånn dokumentar som begynner å svinge litt, da. Ja, ja, da er vi i gang. Ja, det kunne bli morsomt, det. Ja. Den jakten. Sponser den, gjør du ikke det? Jo, jeg kan sponsre den. Du sponsorer den. Det er bra reklame. Knight Frank legger ut agn for Andersen. Catfish, nei. Ja, ja, ja. Jeg synes det er ikke så dumt dokumentar i det der. Ja, det kan være sånn. Altså, vi sier jo det at Rivieraen er... Det er jo gammel sånn her filmsetning da, fra en film... jeg tror den fra Catch Me If You Can. Mm-hmm. Nei, ikke Catch Me If You Can. How to Catch a Thief. Ja. Det er litt annerledes enn Leonardo DiCaprio. Og den ble jo filmet på slottet der borte. Aha. En del av den i hvert fall. Og der sier en av skuespillerne sier at Rivieraen er sunny place for shady people. Mm. Mm. Så det har jo en viss mengde av shady people her også. Så er det jo...